Yes, da det bare kapteinsmøte, og så det fullt kjør. Planen klar. Vi klare. Vi klare, så da... Båten klar. Da ruller vi utkjøring nå! Da driver vi og kjører ut til start. Det felles fem knop hele veien opp til overgangen der. Og så vi nesten helt sist i rekka. Så vi kommer i hvert fall ikke først fram, så vi får bare håpe at de spottene vi skal på, der vi alene, men det tviler jeg på. Men vi må bare pumpe på, og så... Ja, nå er jeg tagget, ass. Dette blir rått. Deilig, ass. Da vi i gang. Det ikke stor når vi tar den. Jeg må bare prøve å drille den, jeg tror ikke den sitter så jævlig godt, skjønner du? Får den hit? Ja. Der datter den. Tar du kaffe med den? Nummer 1. Ja, gjør det. Jeg fikser dette. Fisk nummer 1 i hoven. Jeg så akkurat at Team Dive og Hova her borte også. Så vi vet at det fisk i området, og første spotten leverer etter cirka en halvtime. Ok, første fisken for dagen, 65 cm, men tok etter en halvtime, så nå slipper vi den, og så dunker vi på litt videre. Vi ser om det noe flere her. Klokka er 11. Bare én fisk, men det bare, hvor mange lag var det? Seks? Det bare seks lag som har tatt én fisk, eller så det kun lag nummer én som har to fisker. Så foreløpig så ligger vi egentlig on point, men det begynner å bli litt seikt. 11.07, vi får bare kjøre på videre. Og så har vi tatt to fisk, og vi ligger på, var det delt andreplass, var det ikke det? Delt andreplass, med Garmin Pro Team, 151 cm. En fisk til, så vi i ledelsen, og så vi cirka halvveis på dagen, så ja, vi får håpe det, vi får håpe det fortsetter sånn. Så nå må vi bare gnu på videre her, og så håpe at vi litt inne i en liten bettperiode, så får vi se. Er det ikke det? Hvem er det ikke det? Nei, men... Jeg ser jo... Hva var det? Er det ikke noe? Nei, nei. Kjapp. Kjapp. Ja,
73. Den var, hva var den for noe? 76. 76. Vi slipper den. Og den tok på intet annet enn, selvfølgelig, Bamfred. Den er nydelig, altså. Men det var nummer tre. Jeg tror med fullt papper i dag så kommer vi langt, så nå ligger vi i toppen når vi over halvveis, så vi må bare kjøre på og prøve å få to fisker til. Da kan vi slappe av litt mer. Jo, men det var du som sa da, at når du får litt sånn, så slipper du bare alt. Du bare... Vi ber om, altså. Vi ber om en fisk til, liksom. Faen, det var dårlig mot deg, ass. Jeg går for deg. Faen. Går den bakover, så blir jeg bakover. Fisk nummer 4, 75 centimeter, den var på plass. Nå må vi ha en til. Han her er litt gira på tilbake, så vi slipper han. En til, og så har vi i hvert fall 5 fisk på papiret, og så får vi se hvor lenge det holder. Det er mange som har meldt inn fisk nå i siste, så vi må bare begynne på den siste timen. Vi er ferdig. Tyrifjorden, stage 2, er over. Vi kom på andre plass. Men det kan være noen justeringer. Det skal være noen sånn regelting som blir sett over og sånne ting. Kan hende vi hoppes opp til førsteplass. Men uansett, nå har vi to andreplasser på rad. Ligger jævlig bra an til siste eventet. Vi ligger på førsteplass. Eller vi leder hele serien. Det er deilig. Det var så sinnssykt deilig å lykkes her på Tyrifjorden i dag, på Hjemsjøen. Men nå er det enkelte som skal på tur. Bit, og så skal vi kose oss, så skal vi suge litt godt på denne her, og så skal vi dunke på Hemnesjøen i oktober. Håper dere digger å se på, og så prekes vi i neste video.